da. Om vi jo synd til Vestlandshallen, og har vi sett Åsane damelag sitt trene litt. Ingvild, hvordan var du på det? Det var veldig gøy. Vi har jo trenet i tre dager nå, og det har sett veldig bra ut. Jeg kjenner at det er en stund siden man har trenet fotball, da. Så musklerne er litt stiv, men veldig gøy å være i gang igjen. Ja, for hvordan du har begynt ferie, eller juleferie nå, og endelig kommet i gang med hvordan føles det å virkelig få ballen i beina igjen? Nei, det er jo alltid godt å være tilbake. Det er alltid godt med ferie, men det er alltid godt å komme tilbake igjen nå. Du begynte i slutten av året, så i forår så var det Arne Bjørnar og nå tilbake til Åsane. Hvordan var det i den tiden i Arne Bjørnar? Det var veldig bra. Det trivdes veldig godt. Veldig mange fine folk, men totalt sett, sportslig sett, så vil jeg heller være i Åsane etter oppholdet der. Hvorfor? Nei, det er flere grunner. Jeg trives veldig godt her, men jeg trivdes veldig godt i Arne Bjørnar også, men trenerteamet her har visst at de har veldig stor tro på meg, og har suttet en god del år på benken, både i Grandbode og i Sandviken, så da var liksom totalt pakka med i forhold til tillit og spilletid og sånn. Det jeg følte var det viktigste, og da var det egentlig veldig enkelt. Fjorårets sesong med Åsane, hvordan oppsummerer du det? Nei, veldig bra egentlig. Altså på en måte over all forventning, men samtidig litt kjipt, fordi jeg følte det var mange kamper vi snublet litt, der vi på en måte kunne ha tatt poeng, og hadde vi tatt poeng der, så kunne det sett annerledes ut, men samtidig så tabellen er jo tabellen etter antall kamper, så det, man, den ligger jo aldri, så vi er jo ikke bedre enn den plasseringen vi fikk, men det går mer smak. Sesongen som kommer nå, begynner dere på allerede, som sagt, oppkjøringen er i gang, hva håper du og forventer du av våre sesong? Nei, som lag så har vi ikke suttet noen mål enda, men vi har jo lyst til å utvikle oss videre og fortsette på det jeg følte vi. Vi knakk noen koder i fjor, men det er fortsatt en lang vei å gå, så vi håper jo at vi kan fortsette den utviklingen vi hadde, både på enkeltspillere, men også på hele laget. Nye spillere inn, søkker litt mer i kundere treninger hvis du var ute på der. Noen jenter kommer inn, han har sine planer, tenker du om og eventuelt forsterke laget på noen posisjon? Nei, først og fremst, som du sammenlignet med i fjor, så er det jo luksusproblemet for oss å ha så mange gode spillere på trening som har litt så godt nivå, så jeg tror det er et veldig godt utgangspunkt for året til sammen, og så de som har kommet inn har jo absolutt tatt nivå, så det er alltid bra med litt friske nye bein, så jeg tror det blir bra med konkurranse i år, og det er bare gøy. Helt til slutt, dine ambisjoner om det året som kommer? Spille best mulig, være best mulig for laget mitt, sånn at vi gjør det best mulig, rett og slett. Ja. Greit. Takk.